Ja, den på. Ok, velkommen til vår kanal. Vi... ja. Vi skal være kleine. Vi skal tjene penger. Og måten man tjener penger på YouTube... Nei, slutt, Albert. Jeg sier bare vi skal tjene penger. Jeg kan si at jeg vil tjene penger. Vi får... hvis dere trykker... Hva blir det da? Der nede. Der. Så får vi penger. Vær snill. Da er det veldig gøy da. Og så skal vi også underholde dere. Den skal være flaut. Det skal være sånn klein YouTube-video. Men vi har sett det på andre YouTube-videoer. Det kommer et slim. Det slim kommer. Et stort slim skal lages. Skal en hel serie med det. Ja, vi skal. Og så skal vi ha try not to laugh. Laugh. Ja. Prøv ikke det. Og så... Skal vi ha litt ring på spring? Det har vi også tenkt. Så det, dere kommer til å bli underholdt, så jeg anbefaler å trykke der også. Fordi da får dere med dere våre ukentlige videoer, som postes hver uke. Skal vi prøve på da. Mandag, i verste fall andre. Mandager. Eller, ja. Mandager passer bra. Ja. Så da... Så vi, ja, det kan, altså, nå er det oss her da, det er vi, vår kanal. Men vi kjenner noen som kanskje... Har lyst til å være med. Ja, så kan at... Det kommer gjester innimellom. Det kommer gjester, og gjestene skal få være slim, lage slim, og de skal få være med på ring på spring, og, ja. Og så skal vi ta sms-rullett og sånn. Nei, det... Nei. Ikke det. Det er for flaut, men... Dette er bare en introduksjon av hva som kommer med oss to. Vi skal underholde dere. Det skal være flaut. Kan man, ja. Ja. Og det blir gøy. Ja. Jeg er Nikolai. Vi må ha bloopers, det er bra. Jeg er Nikolai. Jeg er Albert. Og takk for at du så på. Sånn, stopp. Aha!